Årene 2019, altså i år, og neste år 2020, de helt sentrale i norsk oljehistorie. Det 50 år siden vi ble en oljenasjon. Markeringen på Ekofiskfeltet sist uke var en flott markering. Det viser en stolt næring, og det viser en ydmyk næring, fordi for 40 år siden, i 2020, det året næringen ble rammet av den største katastrofen. Vi benytter da denne milepælen til å utfordre bransjen og til å vise at vårt hovedtema for 2020 aldri en ny storulykke. Vi har en felles fortid, og vi skaper en felles framtid. Mye har jo endret seg for Norge siden høsten og vinteren 1969. Funnet av Ekofisk, som jo et av verdens største oljereservoarer til havs, ble startpunktet for vår nye verden i Norge. Feltet har i 50 år bidratt med enorme inntekter, men også med store ulykker. Og den aller største av dem opplevde vi 27. mars i 1980, da boliginnretningen Alexander Kielland tippet rundt på Ekofiskfeltet, og 123 mennesker mistet livet. Den ulykken har preget bransjen. Den har preget sikkerhetsarbeidet siden den gang. Den ble et vendepunkt. Vi har jo opplevd flere ulykker, både før og etter, også noen storulykker. Den første opplevde vi i 1973, da et helikopter styrtet på Ekofiskfeltet, og hvor fire mennesker omkom. Den siste var i 2016, da helikopteret styrtet utenfor Turøy, og 13 mennesker omkom. Alle disse ulykkene jo en enorm belastning. Det rett og slett grusomt. Selvfølgelig mest for de menneskene som tettest på, de som mister sine, for familiene, for pårørende, men også for bransjen. Det tungt å miste kolleger, venner og ansatte når de jobber og på jobb i denne industrien. Og en storulykke, det svikt etter svikt etter svikt. Så har vi mange nestenulykker. Det har det vært mange av gjennom disse 50 årene. Det også alvorlig. Det jo noen av de som veldig, veldig nære på. Og det går også inn på mennesker som i nærheten og som berøres av de. Og nestenulykker også svikt etter svikt, men så fungerer det i hvert fall en barriere som gjør at det ikke utvikler seg til en så dramatisk situasjon. Ja, hvordan vi forebygger nye ulykker, ja, det altså tema og diskusjonen som vi nå ønsker å reise i forbindelse med hovedtema aldri en ny storulykke. Og vi krever aksjon. Vi opptatt av at både at denne ambisjonen om at denne næringen skal være verdensledende, og ambisjonen om kontinuerlig forbedring, at det omsettes i konkrete planer. Ved valget av hovedtema 2020 ønsker vi derfor å utfordre dere. Vi vil vite hva dere nå skal gjøre bedre fremover, og hvordan dere skal gjøre det. Jeg håper jo virkelig at vi aldri opplever en ny storulykke i denne virksomheten. Og skal vi unngå det, så må vi utvikle oss. Vi må søke kunnskap, vi må analysere, vi må implementere, vi må lære. Vi må la sikkerheten ha høyeste prioritet. Og det dere i selskapene som har det ansvaret, hver eneste dag, og det må dere ta, og det må dere vise.
I forbindelse med hovedtema 2020 så stiller vi tre hovedspørsmål. De spesielt rettet mot dere som ledere og beslutningstagere. Hvordan skal vi fortsette å lære? Hvordan skal vi bruke det vi har lært? Hvilke endringer og hvilke nye tiltak iverksetter ditt selskap og din organisasjon for å redusere faren for tap av liv? Og hvordan skal vi arbeide sammen for å hindre en ny storulykke? Det finnes jo mange tilleggsspørsmål i den sammenheng. Altså, hvordan reduserer vi risikoen til lavest mulig nivå i praksis? Hvordan får vi til partssamarbeid i praksis? Og det finnes en haug med flere spørsmål. Og spørsmålene er viktige, de, men det er jo svarene som er det mest sentrale. Det hvordan vi får til løsninger på disse. Vi opptatt av nå å få til gode samtaler, gode diskusjoner om disse svarene og disse løsningene. Og så vet vi jo alle da at dette jo ikke et svar med to streker under og så tikk av den boksen og så vi ferdig med å redusere storlykken. Nei, disse svarene jo komplekse. Løsningene komplekse. Men det jo ikke dermed sagt at det ikke viktig. Det kjempeviktig. Så vi må klare å få til dette i sammen. Vi bærer på en felles historie, og vi skaper en framtid i fellesskap også. Enkelte dager husker vi jo veldig godt. Hva det vi gjorde? Hvor det vi var? Jeg tror vi fleste her i salen har gode, eller ikke gode, men en klar forståelse, et klart minne om hvor det vi var. 11. september, 9-11, da terrorangrepene skjedde i New York. Eller 22. juli, da regjeringskvartalet og Utøya ble utsatt for terrorangrep. Det sitter i oss hva vi holdt på med, hvor vi var og hvordan vi opplevde det. Mange av dere husker kanskje også 27. mars 1980. Det jo en stund siden. Selv har jeg vage bilder og minner fra det, først og fremst fra TV-skjermen med Alexander Kielland beina snudd opp ned, og etterpå de svarte skjermene og sørgemusikken. Det svake minner for min del. Men 20. april 2010, det en dag jeg husker veldig godt. Jeg vet hvor jeg var og hva jeg gjorde. Jeg var på Hjelmeland. Jeg jobbet en gang i BP, var på teamsamling med avdelingen min, og fikk en telefon. Selv om Meksikogulfen jo var fryktelig langt borte og langt unna, så kom denne storulykken veldig tett på. Deepwater Horizon med 11 omkomne, det fikk vi veldig nært på. Og sånn tror jeg det for mange av dere. Dere har ulike erfaringer, ulike opplevelser. Det å ta med seg de videre i arbeidet for hvordan det vi forebygger avgjørende. Og jeg tror at dere alle kan være enige i aldri en ny storulykke. Jeg tenkte det også på sin plass å si noe ord om hovedtema for 2019. Sikker, sterk, tydelig. Det har vi hatt med oss siden i fjor på denne tiden. Det ble jo lansert på topplederkonferansen i 2018. Og hva har det nå skjedd? Hva har vi gjort knyttet til sikker, sterk, tydelig? Som de fleste av dere tror jeg har fått med seg, så dette et litt sånn todelt, vinklet i to aspekter. Det ene selvfølgelig rettet mot selskapene om å være sikker, sterk, tydelig. Det andre elementet av det hva dere har kunnet og fortsatt kan forvente av Petil, nemlig et sterkt og tydelig tilsyn.
Vi har tatt grep. Vi har forsterket det gode sikkerhetsregimet som vi har og videreutviklet det. Det innenfor rammen av disse av dette regimet at vi har styrket vår oppfølging. Vi har også hatt flere møter med veldig mange av dere i salen, om ikke alle, i hvert fall fra selskapene, om viktigheten av at dere tar ansvar, at dere sikker, sterk og tydelig, og at dere tydelig på hvilket ansvar dere har for å jobbe med forebyggende sikkerhetsarbeid. Vi har også hatt ganske klare samtaler med dere om viktigheten av å lukke avvik, og følge opp funn, og sørge for en tydelig ansvar også på dette området. Og ikke minst viktigheten av dette i et tillitsbasert regime. Petroleumstilsynet, vi har altså gått gjennom vår praksis. Vi utfører noen flere spissede tilsyn, og vi sjekker at dere lukker avvik som funnet i tidligere tilsyn. Vi velger og opptatt av at våre tilsyn skal bidra. De skal ha effekt på det arbeidet dere gjør. Så vi har en brukerundersøkelse blant annet, og vi går inn og ser på hvordan kan vi måle effekt av det vi gjør. Og dette henger jo sammen, hva dere gjør og hva vi gjør, så det ikke alltid lett å si akkurat hva Peter gjør, men jeg mener jo at vårt arbeid bidrar. At det har effekt på sikkerhetsarbeidet. Vi også tydeligere i vår bruk av reaksjonsmidler, eller lovfestede virkemidler, som det formelt heter, men pålegg og dertil hørende oppfølging. Og vi har styrket vår oppfølging når det gjelder tidligfaseprosjekter, basert på det arbeidet vi har gjort og den gjennomgangen vi har gjort av Goliat, Åsta Hansten og Ivar Aasen. Der det gode lærepunkter, både for selskapene og som myndighet, og der styrker vi vår oppfølging. Selv om da hovedtema 2019 går mot slutten, så kan dere fortsatt forvente dere et sterkt og tydelig petroleumstilsyn. Og jeg mener også at sikker, sterk, tydelig for dere avgjørende for at det aldri skal skje en ny storulykke. Vi har snakket om ansvaret. Dere har ansvaret for å prioritere og sette de rammene det for det daglige, systematiske arbeidet som kan ses på som kanskje litt kjedelig, men som helt, helt grunnleggende. Det ansvaret dere har også for å sikre læring og bruke den lærdommen. Forebygging av ulykker, det starter jo ofte på tegnebrettet. Enten det en ny plattform eller det en modifikasjon, så det mye som legges av grunnlag der. Men det jo også videre den oppfølgingen, det å ta førevar-prinsippet ut og jobbe, selv om man da ikke helt nødvendigvis vet alle forhold. Det å jobbe godt med risikoforholdene, og det å være godt inne i hvordan ha de riktige barrierene på plass, hvordan sørge for at de robuste. Det jo samspillet mellom menneske, teknologi, organisasjon som avgjørende. Det komplekst, men det helt vesentlig å få til å fungere sammen med partene, sammen i en felles framtid. Med det, aldri en ny storulykke, ta aksjon.